Jørn Magnus Knudsen, gratulerer med seieren. Takk for det. Dere vinner 1-0 over Brattvåg, det føles vel godt? Uansett seier så føles det veldig godt, men vi har hatt såpass mye marginer imot hittil, så det var godt å kunne dra i land en seier for den gangen her. Vi så på både spillere og trenere etter kampen, og det var en viktig seier. Ja, som sagt, vi har ikke prestert opp til mål den våren her, så det har liksom vært litt tøft på selvtilliten og på motivasjonen, men endelig så satt den av, og det var jæklig godt, jæklig godt. Dere var tabellnaboa under streken begge to før kampen, så en trepoeng her, det ville jo gjøre en stor forskjell i forhold til tap. Ja, selvfølgelig. Det er jo veldig tett i divisjonen, så alle poengene teller jo. Det er jo flere lag som kjemper om de nederste plassene, og alle seirene teller like mye, så det her er jævlig viktig, men vi bare fortsetter å bygge videre på det her nå. Mm. Det var den første, nei, andre seieren siden april, faktisk. Det har ikke vært så mye seire som du sier. Hva som vil du beskrive våren til Nardo? Nei, som sagt, i fjor da, så hadde vi jo en pangstart med 5 seire, og endelig så satt liksom de marginene for da, mens i år så har det vært mer litt uavgjort her og der, og fått inn litt baklengsmål i sluttminuttene, og vært litt tungt sånn da, så det å klare roeland en seier her nå, det tror jeg betyr veldig mye for guttene. Mm. Rett før pause så klarte du å score mål. Kan du beskrive målet som du opplevde situasjonen? Ja, det var Krist, han har jo en veldig bra fot, så du må alltid forvente innlegg når han kommer i nærheten av boksen, men jeg kan ikke si at jeg er noen hodespiller, men den satt nå. Jeg gikk noe for det, og med helsa i behold, så det var godt. Ja, det var et pent hodestøtt. Takk for det. Mm. Stupeheading og scoring 1 minutt før pause, det var et viktig tidspunkt å få scoring på. Ja, selvfølgelig. Det spiller ikke noen rolle om den kommer i sluttminuttene eller noe. Det var før pause, det var perfekt. Mm. Tusen takk og lykke til videre i sesongen. Tusen takk.